Hallo. Velkommen til dette seminaret med Tor Boman Larsen. Jeg skal først få lov til å si noen praktiske ting. Man skal gjøre oppmerksom på nødutgangene. De er der og der, hvis noe skjer. Slå av mobiltelefonene. Sett dem på flymodus eller helt av. Jeg har akkurat husket på det selv. Så skal vi holde på i... Dette seminariet tar en time. Vi skal forsøke å være punktlige. Tor kommer til å åpne for spørsmål de siste 10-15 minuttene, så det er bare å tenke på spørsmål underveis. Det tror jeg er det praktiske. Så har jeg gleden av å introdusere Tor Boman Larsen. Han trenger vel neppe noen større introduksjon. Jeg tror han vil være kjent for de fleste, ettersom dette seminariet går på norsk. Han er norsk, tegner og forfatter, antagelig mest kjent for sitt syvbindsverk om Håkon og Maud, som kom ut i perioden mellom 2001 og 2016, stemmer ikke det? Og det antagelig tatt enda noen flere år å sette seg inn i det. Det er et helt utrolig imponerende verk. Så jeg vil si at den norske kongefamilie er i trygge hender når de nå blir omtalt av Tor Boman Larsen. Vær så god. Sergerte damen und herren, eller folkens, som vi sier på norsk. Dette har jeg innstudert. Når jeg er her, så er det ikke fordi jeg har veldig god tid. Jeg har ikke bare skrevet syvbind, jeg er nå i mitt åttende, om kong Håkon og dronning Maud. Men jeg kunne ikke si nei når Erik Fosnes Hansen spurte meg, fordi jeg har hatt gleden av å studere 3-4 år i Vestfalen. Og jeg studerte ikke historie, jeg studerte noe helt annet, men jeg lærte meg om ikke annet verdien av høflighetsformer og tiltale. Og dette er en basislærdom innenfor monarkiet. Meget viktig å få med seg. Jeg vet ikke om noen her har sett kongens nei, antagelig. Fordi vårt kongehus jo er profilert på sin antityske posisjon. Salen hadde vært stappfull og sprengt hvis dette foredraget hadde hett vårt antityske kongehus. Vårt tyske kongehus er ikke så innarbeidet og langt ifra så populært. Det var, jo, og jeg skvatt når jeg satt og så på kongens nei, at adjutanter og hoffsjefer løper rundt og tiltaler kronprinsen for deres høyhet. Det er jo en fornærmelse for en kongelig høyhet. Og det har man attpåtil da betalt for i filmen. Så det er illevarslende. Og sånn kunne ikke et monarki fungert. Fordi formene jo er, jeg skal ikke si basis, men det er en del av hele byggverket. Dette temaet er veldig stort, så jeg vet ikke helt hvor det skal begynne, men jeg vet sånn cirka hvor det skal slutte. Og det slutter jo nødvendigvis med møte mellom kong Håkon den syvende og doktor Kurt Breuer, den tyske ambassadør på Elverum. Det er jo basis også for Erik Poppes film, som jeg gjerne kaller for Poppes nei. Det er altså kongens nei vi snakker om. Og dette er jo klimaks, ansett for å være i kong Håkons kongsgjerning, møte med Hitlers sendemann og hans bastante nei til Tyskland. Men da må man spørre seg, hvilket Tyskland er det kongen møter? Og hvem er det han sier nei til? Og hvem er det Breuer står overfor? For kong Håkon så er ikke dette Tysklands, men Prøysens sendemann.
Og forholdet mellom det tyske keiserriket og Prøysen, det er jo en nøkkel til å forstå nyansene i det tyske riket. Fordi Kurt Breuer står ikke nødvendigvis overfor den norske konge, men en småtysk fyrste, à la kongen av Württemberg, storhertugen av Hessen-Darmstadt, eller noe i den retning. Og hans budskap fra Hitler er at han vil øke dynastiets stilling, styrke dynastiets posisjon i Norge. Og da har vi jo brakt nøkkelbegrepet dynasti. Og når Hitler kan si dette, så er det jo fordi han betrakter kong Haakon for en dynastisk representant, altså ikke en representant for en nasjon, men for et fyrstehus, så å si for en familie. Ikke for et land. Adolf Hitler var oppvokst i det habsburgske monarki i Wien. Og der dannet han seg bildet av monarkiet, som jo på den tid var den herskende styreform i Europa. Og dynastiet Habsburg ble hans store fiendebilde. Østerrike og Ungarn som statsdannelse var det mest vederstyggelige Adolf Hitler kunne tenke seg. Fordi det var en, skal vi si, en statsdannelse basert ikke på nasjonale prinsipper, men på dynastiske. Det var ikke nasjonen og folkets blod som telte, det var det blå blod i det regjerende fyrstehus årer som bar statsdannelsen. Og derfor ble Adolf Hitler en fiende av fyrstehusene. Han gikk jo løs på dem etter hvert, og etter at andre folkegrupper var utryddet, ville også fyrstene stå for tur til en blodig utryddelse, ganske sikkert. Men Prøysen var for Hitler ikke primært kongeriket Prøysen. Det var Berlin, og det var sentrum i det tyske riket. Men det springer jo ut av Prøysen. Prøysen er ikke så lett å se for seg. Hvis vi skal danne oss et bilde, altså Storbritannia, Frankrike, Spania, man ser liksom omrisset med en gang. Prøysen er en diffus masse. Prøysen er jo også et moderne kongerike i den forstand, jeg mener, stammer fra første kongen i Prøysen er 1701 eller noe sånt. Altså, helt opp i vår tid. Det er fordi Prøysen er jo ikke ett folk, det er en idé. Det er en god idé for å bygge en stat. Og den blir mer og mer ekspansiv til den erobrer til slutt alle de tyske fyrstehusene. Og da snakker vi om noe sånn som 30 monarkier. Når vi kommer til 1918, så er det abdikasjoner i de tyske hovedsteder på drøyt 30. Og da snakker vi om de fire kongehusene, eller tre da, hvis vi ser borti fra Prøysen, det vil si han abdiserer jo også, fordi kongen av Prøysen er den tyske keiser. Og så Württemberg, Bayern og Sachsen. Men så har vi alle storhertugdømmene og hertugdømmene. Og de kan være ganske små. Det er et konglomerat av fyrstedømmer. Jeg opplevde mye rart i de 20 årene jeg har skrevet på mitt 8-bindsverk, da, for å korrigere det, når jeg endelig blir ferdig til høsten. En av de særeste opplevelsene var å spise middag i den norske ambassaden i Berlin. Eller ikke middag, det var faktisk en lunsj, men den var på 5 retter.
Og det var bare meg og en sekretær fra ambassaden og keiser Wilhelms arving, tronfølgeren til det tyske keiserriket med sin hoffdame. Han var en ganske ung mann, han har jo nå blitt noe eldre, siden dette er en 10-12 år siden. Jeg tror han het Georg Friedrich, men jeg har faktisk glemt det. Han heter i hvert fall ikke Wilhelm, som han burde ha het. Ja. Absolutt. Utmerket også som keisernavn. Men han var jo desillusjonert da, etter alle tapene for sin familie, altså fyrstehuset Hohenzollern. Og de drev nå med kulturformidling. Preussische, hva heter det for noe? Gjorde mye fint ute i Potsdam og på de kanter. Men han hadde én ambisjon, et ønske og et håp, ikke om å gjenerobre noen kongestol eller noe keiserrike eller noe i den retning. Alle som kjenner tyskere vet jo hvor gjennomrepublikanske de er, og hvor lite de forstår av monarkiet. Det er, i alle fall, jeg kjenner mange tyskere, og det er, altså, de har sans, fascinasjon for monarkiet, men liksom, hva er dette for noe? Det har vi lagt bak oss for veldig, veldig mange år siden, og så mange år er det altså ikke. Men han håpet at ordet, navnet Preussen, kunne finne en plass på de tyske kartene. For Preussen er jo helt utradert. Mye av det gamle er der fortsatt. Altså, alt er jo det gamle. Alt er ved det gamle, selv nå etter at Karl Marx-stadt og den slags havner under teppet, så er vi jo tilbake, selvsagt, i Adolf Hitlerstrasse, alt dette er vekk. Og Sachsen og Baden og Berlin, alt er på plass. Men ikke Preussen. Ikke noe sted. Brandenburg, ja. Men Preussen er ikke på kartet. Enda det var det mektigste statsdannelse av dem alle, i forhold til for eksempel da kongeriket Sachsen eller Bayern. Som jo er, ikke minst Bayern, en levende realitet den dag i dag. Men jeg vet ikke om vi får se Preussen tilbake på Europakartet i en eller annen miniatyrform et eller annet sted. Et lite gods eller noe. La oss da forsøke å gå tilbake til noe som ligner en begynnelse. Og når jeg sier vårt tyske kongehus, så er det selvsagt med bakgrunn i avstamningen. Alle kongehus er jo tyske, blir det av og til sagt. Det er overdrevet litt. Men i og med at de tyske fyrstedømmene var så mange, så er jo også dynastiene så mange. Og disse familiene har selvsagt filtret seg inn overalt og er sentrale i praktisk talt alle de fortsatt regjerende kongehus i Europa. Og ikke minst det norske. Vi bruker jo ikke dynastiske betegnelser hos oss. I det kong Haakon gikk i land på Vippetangen, var det? Han gikk i land på Vippetangen, så ble han Haakon VII, så å si av Harald Hårfagres ett. Og hans sønn ble jo ikke Alexander, oppkalt etter Alexander, tsar av Russland, men Olav. En etterkommer av Olav den Hellige. Og av hvilket hus? Aldri snakk om. Men som vi vet, de er av familien Glücksburg. Men det ødelegger på en måte den middelalderillusjon som det var meget viktig å gjenreise i 1905. Som på en måte var et kanskje opplagt, men like fullt genialt grep.
helt avgjørende for å etablere et nytt kongehus i Norge. At man fikk illusjonen om at nå er unionens tid over, det var seg med Danmark-Oldenburgerne eller med Bernadotten i Sverige. Vi er tilbake til middelalderen. Endelig. Og den illusjonen lever jo for så vidt fortsatt. Men inni kong Haakon og hans dronning Maud så fløt jo tysk blod. Og deres kulturbakgrunn, og i og for seg også politiske bakgrunn, er tysk. Men når jeg nå sier tysk, så mener jeg det i bredeste forstand. Altså, en ting er det tyske riket, en annen ting er de enkelte tyske fyrstehus. Og Glücksburg er jo et av dem. Noen har kanskje besøkt slottet Glücksburg, som ligger ved en skjebnens tilfeldighet akkurat på den tyske siden av grensen til Danmark. Men det har gått litt att og fram. Bittelite sted, men hyggelig sted å besøke. Og familien for øvrig av Holstein Beck da. Holstein, Schleswig-Holstein, hele dette området består jo av en rekke små fyrstedømmer som forgrener seg videre nedover og østover i Tyskland. Kong Haakons bestefar, som på en måte grunnlegger da dynastiet i Danmark, etter at Oldenburgerne dør ut. Oldenburgerne var jo også tyske, selvsagt. Vi har jo Oldenburg i Tyskland. Som Glücksburgerne, det går jo på avgrensninger her, men Oldenburgerne var allikevel blitt nasjonalister på Danmarks vegne, og fører jo Danmark inn i krigen i 1864 mot Bismarck og det tyske riket. Denne prins Christian da, som vokser opp i Tyskland, kommer til København som 14-åring, er det altså sønn av prinsen av Glücksburg. Hans mor er selvsagt også en tysk fyrstinne. Og så blir han satt på å bli dansk tronfølger. Fordi den danske siste Oldenburger ikke har sønner, og døtre ikke har arverett. Prins Christian av Glücksburg, som vi kjenner under begrepet Europas svigerfar, gifter seg, og det er det viktigste, med en annen tysk fyrstinne, nemlig Louise av Hessen-Kassel. Og nå er vi på dynastisk politikk, og da er stort sett kvinnene viktigere enn mennene. Fordi dynastisk politikk, det handler om ekteskap. Altså spre familien, politikk via familieforgrening. Og da er det kvinnene som er i høysetet, og som forstår den type business best. En stor konstruktør der var jo dronning Victoria, men en enda større var Louise av Hessen-Kassel. Og hun er Otto von Bismarcks viktigste motpol på Europakartet. Selv om hun aldri holdt en politisk tale, viste seg ytterst sjelden for folket, knapt noen i Danmark visste hvem hun var. Hun var altså en bakspiller. Disse to gifter seg ennå mens prins Christian er langt fra tronen, men de begynner å produsere barn. Får til sammen 6 barn, 3 sønner, 3 døtre. Og disse skal legge ikke bare Europa, men så å si verden under seg. Fra det russiske til det britiske imperium.
med utspring i det bitte lille København. Men nå må vi kaste et blikk på Tyskland. Fordi Tyskland er et konglomerat av småfyrstedømmer, som antydet. Og midt i dette et ekspansivt Prøysen under Wilhelm den første av Hohenzollern. Hohenzollern er et bitte lite sted ned ved Rhin. Ikke noe å bry seg om, men Prøysen har ambisjoner om å ekspandere. Og på, jeg tror det er i 62 eller 63, så blir altså Bismarck kansler i Tyskland. Wilhelm den førstes statsminister, kan vi si. Og da er det vi begynner å bygge det tyske riket. Og på bekostning av hva? Jo, de tyske småfyrstedømmene i første omgang. Vi har 3 Bismarck-kriger, og jeg vil påstå det finnes en fjerde. Og den fjerde Bismarck-krig er den første verdenskrig. Og da har vi jo faktisk også en femte, som er den annen verdenskrig. I alle fall finnes det en linje fra den første Bismarck-krig og helt opp til den annen verdenskrig. Fordi motpartene er på en måte langt på vei de samme. Det er England og Frankrike, vestmaktene, og til dels, og for en stor del Russland, på den andre siden. Dette går igjen. Og hvor står Tyskland? Jo, det står på mange sider opp gjennom disse krigene, mot Prøysen. Og den første Bismarck-krig er jo slaget om Schleswig-Holstein, altså krigen mot Danmark. Og den inntreffer i 64, året etter at Christian den 9. av Glücksburg, altså en ren tysker, er blitt dansk konge. Og han er ikke dansk nasjonalist, og det er ganske interessant. Der er han litt lik kong Håkon. Han har en distanse til nasjonalismen, som jo bærer ofte ganske langt og galt av sted. Han har en slags kjølig intellekt midt oppi det hele, samtidig som det setter ham i en veldig vanskelig posisjon å styre et nasjonalistisk folk i en nasjonalistisk krig, mens han faktisk kommer fra den andre siden som tysker. Men han har allerede nå, i 64, begynt sin dynastiske politikk. Hans eldste datter er allerede giftet inn som kommende dronning i det britiske imperium. Hans neste datter er i ferd med å forlove seg inn i det russiske keiserriket. Dette er da en basis som Christian 9. har allerede i det slaget om Schleswig-Holstein står, og Danmark selvsagt taper. Men det er et bittert tap. Danmark skrumper jo. Og vi har lett for å se på Danmark som et lite rike, men det er ikke det. Danmark er et imperium det også, når vi går tilbake i tid. Fortsatt en dag i dag er jo Danmark svært. Vi må ikke glemme Grønland, som jo i seg er en verdensdel. Og den gang kom jo Island i tillegg, betydelig større enn Danmark, i kvadratmeter. Noen øyer i Vest-India. I det hele tatt, man hadde opplevelsen av, og Færøyene ikke å forglemme, av å være en slags verdensmakt, ikke minst på sjøen. Det var den danske selvopplevelsen. Stormannsskale, akkurat som oss. Men de taper. Og så kommer den andre Bismarck-krig. Og hvem er det han slåss mot da? For igjen å utvide Prøysen. Det er de tyske småstatene, og fremfor alt Østerrike-Ungarn, som leder an. Altså det andre, det rivaliserende tyske keiserriket. Det Habsburgske riket. Og sammen med dem slåss altså de tyske småfyrstene
og det går den samme veien som sist. Den preussiske hær, og det er jo noe av styrken i Preussen, det er en rettsstat, den har religionsfrihet, det er nøkkel til Preussens suksess, og den har en militær tenkning som er alle andre overlegen. De vinner igjen. Og hva gjør Bismarck nå? Han nedlegger. Han viser nåde i mange sammenhenger. Men han går til nedleggelse av tre tyske fyrstedømmer som innlemmes i Preussen. Det er Nassau. Hvor ligger Nassau? Wiesbaden var hovedstad i Nassau. Det er Hannover. Kongeriket Hannover. Ernst August er jo fortsatt hertug der nede, gift med Carolina Monaco. Kjent for det. Og for et par andre ting som jeg ikke skal rippe opp i. Og det tredje er kurfyrstedømmet Hessen-Kassel. Og dere la merke til hva jeg sa i sted. Prinsesse Louise av Hessen-Kassel giftet seg med den kommende Christian den 9. av Glücksburg. Som nå har fått sitt kongerike sterkt beskåret. Grensen flyttes jo oppover til Dybøl eller der omkring. Det danske kongeriket krymper. Og så mister dronningen sitt føde. Holdt på å si hertugdømme, det var ikke engang det. Kurfyrsten av Hessen kalte seg landgreve, det landgraf av Hessen-Kassel. Det var altså, og Kassel var selvsagt hovedstaden. Det slaktes. Så nå aner vi krenkelsen bre seg, og hevntankene begynner å spire rundt omkring. Og gjenerobringslysten vokser. Hos denne strategen altså, i dynastisk sammenheng, som er dronning Louise. Som jeg nevnte, hun har nå sikret seg det britiske imperium gjennom datteren Alexandra, som hater Tyskland overalt på jord. Det kan vi se i hennes korrespondanse. England har jo egentlig vært ganske tysklandsvennlig gjennom dronning Victoria og hennes gemal, prinsen av Coburg, Sachsen-Coburg-Gotha, er jo et begrep for oss. Og vi kan ta det med det samme, for der kommer jo, så vi ikke glemmer dronning Maud, er jo av dette huset. Og nå har vi allerede skissert kong Haakon som tysker, og så er dronning Maud det samme, bare fra et annet fyrstedømme. Prins Albert var en yngre bror av hertugen av Coburg. Og Coburg ble jo helt opp til den første verdenskrig i personalunion med England. Slik at det var engelske hertuger som hele tiden arvet Coburg. Onklene til dronning Maud, de to siste. Men dreiningen skjer under hennes sønn, Edvard den 7., som altså ikke minst er gift med dronning Alexandra. Da kommer den antityske spiren inn i det britiske fyrstehuset. Og så altså prinsesse Dagmar, som giftes med den russiske tronfølgeren Alexander, senere den 3. Som jo også er, det britiske imperium var jo vanvittig mektig på dette tidspunktet, og det som var igjen av makt ligger jo da nesten hos den russiske tsar, som jo dertil er eneveldig. Og det passer dronning Victoria godt. Vi må si litt om politikken i Danmark. Huset Glücksburg er ikke spesielt politisk fremskrittsvennlig. Hessen-Kassel var det mørkeste despoti,
om jeg får ta litt hardt i da. Altså eneveldig. Dette sitter dypt i dronning Louise. Danmark er jo også eneveldig, ikke sant? Helt til slutten av 1840-tallet. Og hun ser på den franske revolusjonen som det verste som har skjedd i denne verden. Frankrike er på en måte hennes hovedfiende, enda verre enn Tyskland. Men det er ideologisk. Revolusjon, folkestyre, alt dette fryktelige som har med demokrati å gjøre. Det var hennes ideologiske fiende. Det maktpolitiske fiende er da Prøysen og etter hvert det tyske riket. Kong Christian styrer jo også Danmark med kongelover helt frem til 1901. Så det er ikke et demokrati i den forstand vi da faktisk hadde utviklet i mellomtiden i Norge frem til 1905. Der har vi den andre Bismarck-krig. Og så kommer jo den tredje, hvor Bismarck nedkjemper Napoleon den tredje i Frankrike og utroper keiserriket i Versailles, i speilsalen. Vi kjenner jo det bildet med Bismarck der i sin hvite bukse og blanke brynje, hvis jeg husker riktig. Nei, jeg tror ikke han har brynje forresten. Men hvem, og det er det interessant for meg, hvem er det som står der borte? Keiseren står her. Her, i lengdeformat, står storfyrsten, eller storhertugen, av Baden. Han tilbyr Wilhelm den første av Prøysen å bli alle tyske fyrsters overhode som tysk keiser. Han har selvsagt fått kniven eller sverdet på strupen av Bismarck for å gjøre dette. Ingen av de tyske fyrstene ønsker å bøye seg, men de vet at hele makten nå ligger hos Prøysen. Kongen av Bayern nektet å møte opp for å gjøre det, men han måtte jo også bøye seg og ble kjøpt, så å si, ut av det hele med tyske penger. Så derfra er fyrstedømmen i Tyskland maktesløse i betydning utenrikspolitikk, maktpolitikk, militærpolitikk. De har en slags indre selvstyre. Men utad er det Prøysen og Bismarck som bestemmer. Og det aller bitreste er selvsagt kongeriket Hannover, som ikke engang har en konge lenger, og som flykter og bosetter seg i Gmunden i Østerrike og tar sin britiske titel Cumberland. For før Sachsen-Coburg-Gotha så er jo også det engelske fyrstehuset Hannover, altså tysk, og har vært i personalunion med England, Storbritannia, helt opp i tid. Dronning Victoria fører jo dynastitittelen Hannover. Og når det så plutselig blir Sachsen-Coburg, så er det rett og slett fordi selv om Albert var gemal uten regentskap, som familiefar så hadde han forkjørsrett. Så hans familienavn overstyrte Victorias Hannover. Det er dette de strides om i England i dag, med Mountbatten og huset Windsor. Og prins Philip jo har vært så fortørnet, fordi hans dynastiske navn, Mountbatten, eller Battenberg da, altså tysk, ikke har fått forkjørsrett for gemalinnens. Så nå har ikke mannen det engang som familiefar. Men som fyrste av Hannover har altså Victoria vært tyskvennlig.
Og der var vi ved den tredje Bismarck-krig. Og så skal vi ta de to siste ekteskapene til dronning Louise. Hva gjør hun nå? Hun har en vakker datter til, Tyra. Hvem gifter hun seg med? Plassert selvsagt av sin mor, med kronprinsen av Hannover. Kronprins uten krone, eller utsikt til trone, landflyktig i Østerrike, i Schloss Cumberland. Her aner vi en konspirasjon, da. Hun allierer altså Danmark med denne preussiske erkefiende fyrstehus Hannover, som for øvrig var styrtrikt, men ikke lenger har en trone, men som vil gjøre alt for å komme tilbake den. Og den yngste sønnen, ja, hun har jo sendt den til Grekenland, det var ikke Louises vilje for øvrig. Det var han selv, unge prinsen, som var dum nok til å bli konge av Grekenland. 19-åring eller noe sånt var han. Og alle skjønte at det måtte gå galt. Det gikk jo forbausende bra. Omtrent like vanvittig som å sende en dansk prins til Norge. Endte litt bedre, altså i Norge. Men vi ser jo da at faktisk også dette lille danske fyrstehuset har en fot på Balkan, i tillegg til sine andre larveføtter. Og så yngste prins Valdemar gifter seg med en fransk prinsesse etter nederlaget mot det tyske riket. Prinsessen av Orléans, som er også en etterkommer da av borgerkongen Ludvig Philip, hvis du husker han fra skolebøkene, det var han med pærehodet. Så her har vi liksom alle erkefiendene til Bismarck og Hohenzollern og Preussen samlet. Og de samler seg hver bidige sommer på slottet Fredensborg, nord for København. Der sitter de og koker sammen hatet til Preussen og huset Hohenzollern, som har røvet dem for både kroner og øre i bokstavlig forstand, og kroner i symbolsk betydning. Så det er ikke rart at Wilhelm først, den første, han var ikke så nøye på det, fordi Bismarck styrte jo hele skuta. Men Bismarck møter jo også sin overmann, fordi han var jo antidemokrat midt oppi det hele. Slik at han glemte å fortøye kanslerembetet i folkestyret. Han baserte seg, fordi det er mye enklere, på en halvdom fyrste, Wilhelm den første. Ikke noe galt om Wilhelm første, men ingen politisk begavelse. Uten ambisjoner. Egentlig var det greit å være konge av Preussen, men Bismarck kunne bruke han som basis for sin egen politikk, uten å spørre riksforsamling. Hadde jo en riksforsamling i Tyskland. Det var keiseren som utpekte sin kansler. Dette var da også svakheten i det bismarckske system, for når det kom til keiserskiftet, og det kom jo tre keisere i 1888, men vi går rett på Wilhelm 2., fetter av dronning Maud for øvrig, det går bare få år, så skubber han Bismarck. Han vil styre selv, gutten. Han er jo ikke mer enn snøtt 30 år, men er stormannsgal. Det er ikke så rart når du er født og oppvokst til å bli keiser av et så mektig rike. Og han tror på det. Han tror at keiseren er guddommelig, mer og mindre, og at Bismarck bare er hans tjener. Det er jo selvsagt omvendt. Men Bismarck har ikke noe å stille opp i det øyeblikk hans maktfundament raser, og keiseren vil bytte ham ut. Ja,
så er det det bismarckske system. Og dermed er motspilleren ikke lenger Bismarck, men keiser Wilhelm den annen, konge av Preussen, keiser av Tyskland. Og når vi går inn, og jeg har hatt gleden av da å bruke en god del tid også i tyske arkiver, og i Berlin kan man sitte og lese keiserens notater når han får diplomatiske rapporter fra rundt om i verden. Han skriver, hans margnotater er jo berømte, hvor han skriver litt sånn heisan deisan om verdenspolitikken. Et sitat som jeg selv måtte igjen i var: «Den norveger virt nimmer soldat». Det synes jeg er bra, og det han treffer jo. Nordmann blir aldri soldat. Det ligger ikke for den karen. Og det stemte jo også i 1940, så der fikk vi den. Men han bruker mye tid på skule mot Fredensborg, og hva de koker sammen der, som et fiendesentrum mot tysk ekspansjon. Og de koker. Når vi kommer til 1905 da, og vi skal sjøsette vårt nye norske dynasti, så er det jo den britiske prinsessen som er det viktige for regjeringen Michelsen, å knytte oss an til det britiske imperium som makt. Og da må vi minne om at altså også prinsesse Maud er langt på vei tysk, både på morsiden og farsiden. Men ikke minst gjennom sin mor og sin bestemor, og denne bestemoren Louise, hun skriver jo hver eneste uke brev til til dronningene, keiserinnene da, sine døtre. Dette er for en stor del også politiske brev, som ikke minst holder hatet mot det tyske rike levende. Og dette formidles da igjen fra mor til datter, og fra dronning Alexandra til prinsesse Maud, som jo avskyr alt tysk, og ikke minst sin fetter Wilhelm den annen. Og Wilhelm den annen ville selvsagt helst hatt en av sine sønner, og han har seks av dem på den norske tronen. Og dette ser Edvard den syvende, og hans store frykt er jo at Wilhelm skal komme ham i forkjøpet og erobre den norske tronen. Det går altså ikke. Og vi skal ikke gå så dypt i det, men Wilhelm elsker jo Norge, som vi vet, fra fjordene. Med en gang keiser, av sted til den norske fjord. Så han har et kjærlighetsforhold til dette folket og dette landskapet. Og han begynner straks å pleie forholdet til det som allikevel da må bli den norske kongen, glücksburgeren, prins Karl. Så når prinsen seiler opp til Vippetangen, så følger det en kongelig med på lasset. Det er den tyske prins Heinrich, keiserens yngre bror. Han henger på kongen hele veien for å markere: ja, vi ser hva dere gjør, vi er med. Ingen engelskmann av fyrstelig byrd, eller noen annen. Bare keiserens bror. Vi ser han også i losjen. Når kong Håkon står og avlegger ed, så ser du keiserens bror i preussisk uniform, sitter i presselosjen, eller diplomatlosjen. Og når kroningen har skjedd, hvem dukker opp i Trondheim som første statsoverhode? Det er keiser Wilhelm. Hvem er forkjølet av sengeliggende? Det er prinsesse Maud. Og keiseren bygger opp Ålesund, som vi husker. Kongen, på sitt første besøk i Ålesund, er han rasende. Og nordmenn skjønner jo ingenting. Her har keiseren spyttet inn kroner og øre, og nydelig kirke har vi fått, og det er med noe annet. Kongen sitter i denne kirken der, som keiseren har vært med på å finansiere, og banner og sverter. Den sjarlatan om keiser Wilhelm. Fordi han ser
Han er innpodet med den samme forakt som sin kone mot det tyske system, og dertil har han altså en fetter som reker rundt, altså fetteren til kona da, Wilhelm, som reker rundt og finansierer og styrer og steller i hans egne fjorder, og kommer igjen hver bidige sommer. Helt opp til 1914, så ikke før han reist denne vanvittige Fridtjofsstatuen i Sognefjorden, og året etter ligger han der under utbruddet av den første verdenskrig, så er jo keiseren i Norge og må hui og hast reise tilbake. Så vet vi hvordan det går, men det er ganske viktig når kong Haakon da, som jo Visja har et ganske godt politisk gangsyn, noe man ikke kunne forutsette, men som dokumenteres ved flere korsveier. Når han allikevel er så sikker i sin sak, når vi kommer til 1939 og 1940 i forhold til den tyske krigsmakten, så er ikke det bare på grunn av Adolf Hitler, Nazi-Tyskland, men det henger også sammen med et dypere fiendskap som altså går gjennom generasjoner og flere forsmådde troner opp gjennom historien. Det kommer i tillegg. Selvsagt ser han at Hitler er en sjarlatan, og ikke minst så ser han at Hitler ikke er konstitusjonell på noen som helst måte. Kongen har lært seg at det er konstitusjonen som teller, ikke kongemakten. Og hans oppgave er å innfri konstitusjonen. Adolf Hitlers idé var å avvikle alle konstitusjonelle regler for å gi all makt til føreren. Det vil si tilbake til eneveldet, som dynastiene nå endelig hadde klart å arbeide seg utifra. Vi ser jo svakheten i Hitlers konstitusjon, eller mangel på konstitusjon, er jo at det finnes ingen regel for arvfølgen. Det er jo det viktigste i ethvert monarki, at arvfølgen skal det aldri være tvil rundt. Den skal ligge fast. Så trenger vi ikke å dra hele 2. verdenskrig, selv om det kunne vært interessant. Og vi vet jo at kong Haakon da reiser ut, og i dette ligger også at han, som veldig få i 1940, så er kongen overbevist om britenes enorme styrke. At britene faktisk kommer til å vinne krigen. Og det er vel omtrent bare 5% som tror i 1940. Og fordi kong Haakon har en forakt mot det tyske og en beundring for det britiske, som faktisk er litt ut av proporsjon når vi kommer til 1940. Jeg vil avslutte med at når vi går inn i kongens hode under krigen, så finner vi blant annet et brev han skriver til president Roosevelt, som han jo slutter an til, ikke minst fordi han er så glad i Norge, han også, av en eller annen grunn, som vi ikke bør komme inn på her. At han skisserer, hva skal vi gjøre med Tyskland da? Nå, og det er betegnende, nå har det gått galt, først med Bismarcks imperialisme, og så med Hitlers nazisme. Det er liksom to eksempler, og relativt likeverdige da, i kongens hode, på at dette folket er ute av styring. Og hvem er det som styrer det? Jo, det er Preussen. Slik at kongen skisserer i dette brevet, hva skal vi gjøre med Tyskland etter krigen når de har slått? Vi skal partere det opp og gå tilbake til de gamle fyrstedømmene. Ikke for å få fyrstene på plass, for kongen er faktisk ingen stor monarkist, altså kong Haakon, men for å partere makten. Sachsen, Schaumburg-Lippe, Württemberg, opp og stå. Preussen, adjø.
det er løsningen på det tyske problem. Og kong Håkon er faktisk ikke alene om dette. Fordi det er selvsagt ikke tyskerne som sådan som er problemet, det er den tyske maktpolitikken, og den går ut fra den preussiske ide. Og det er den som må knekkes. Og Preussen ble jo knekt og avviklet formelt i 46-47 der et sted, så blir Preussen rett og slett strøket, ikke bare av kartet, men av enhver konstitusjon og ambisjon, og finnes ikke mer. Dessverre, og da har vi 7 minutter til spørsmål, hvis noen har. Ja, vi går i gang med en gang. Du er der. Ja, altså, ja, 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 ja. Men da er vi på det østerrikske monarkiet. Ja, ok, det gamle, nettopp, det er det første riket. Og ja, jeg har lagt det ligge. Men det er også greit at du minner om de tre, det er jo tre tyske riker. Det er det gamle keiserriket, Karl den Store, og så har vi Bismarcks, og så har vi det som vi snakker alltid om, det tredje riket, ikke sant? Og da er det jo viktig å ha denne linjen for seg, at det er tre nivåer på det tyske riket. Men Preussen var ikke så etablert at noen gang var med å holde keiser. Nei, men i 71 så er det jo, det er den ferske historien, og det er den keiseren jeg har snakket om her, da. Prins Karl, senere kong Håkon, hadde jo en slektning i Danmark som ble konge. Han var jo en bruksbrødder. Ja. Hvorfor sa han ja når han kom? Ja, i 1940. Jo, altså, jo, han spør om kong Christian X, kong Håkons eldre bror, av Danmark, han, vi har vår berømte konges nei, mens kongen av Danmark sier ja, får vi si litt i anførstegn. Begge to da, ja, kong Christian allerede 9. april om morgenen, ikke sant? Kong Håkon sier til det at min bror ville også sagt nei hvis han hadde kunnet. Og det tror jeg nok, altså den danske situasjonen var jo helt annerledes. Kong Christian var ingen tysklandsvenn. Han var preget av den samme innstillingen og retorikken som sin søsken, eller i hvert fall som kong Håkon. Og som konge og offiser, som de jo begge var, så er det jo egentlig opplagt at du skal kjempe og forsvare ditt land. Men kong Christian, det gikk jo om timer, så sto jo tyskerne så å si og banket på Amalienborg. Så jeg tror at kong Håkon hadde gjort det samme hvis han var i kong Christians sko, og omvendt. Jeg tror man må anta det. At det var, og hadde, og tyskerne setter jo rett kurs for slottet, men på grunn av Blücher og så videre, så er jo kongen kommet unna. Hadde ikke det skjedd, så kunne vi fått en dansk situasjon, og det måtte jo skje det første døgnet, egentlig, at man ikke fikk det lille intervallet som gjorde det mulig og unnslippe å si nei. Ja. Thank you.
Ja, altså du kan si at den tyskerne har jo enda ikke hånd om hele den norske pressen. Rikskringkastningen, ja. Ja, det er riktig. Men fortsatt så hadde du aviser i Norge som var frie. Jeg mener Fremtiden, for eksempel, selvsagt i Nord-Norge. NTB er jeg litt usikker på. Men det var en veldig kaotisk informasjonssituasjon de første døgnene. Så altså, det var jo kaos på alle måter, både informasjonsmessig og praktisk. Så hvor effektivt dette såkalt nei var, det kan man jo også spørre om. Men i praksis, mener jeg nå, så det handler jo mye om hva skal vi si? Altså, det kom jo ingen kapitulasjon. Det var jo tydelig, det ble jo tydelig. Du fikk bombingen av for eksempel Elverum og andre steder, som jo gjorde det tydelig at man hadde satt hardt mot hardt. Og det var jo klart at tyskerne ønsket en norsk kapitulasjon. Så slik og sånn, og av mange kanaler, så ble det jo tydelig at det fortsatt var en norsk motstandsvilje formelt i regjeringen da. Og så går det jo over en måned, ikke sant, hvor felttoget pågår, og hvor på en måte dette svinger att og frans. Så det er jo en evig informasjonskamp, også fordi man får jo norske krefter som ønsker samarbeid og med Tyskland. Så det er ikke så entydig i samtiden som det er blitt i ettertiden, det er det vel ingen tvil om. Og kongens viktigste nei er jo det han gir i London, og ikke det han gir på Elverum. Ja, for det første så finnes det litt av Prøysen på Hedmarken da. Hva sa du? Det finnes en litt av Prøysen på Hedmarken. Ja, så klart! Ja, Alf. Ja, jeg mente egentlig ikke å si noe stygt om Bismarck. Og det er veldig feil når kong Haakon setter et slags likhetstegn mellom Bismarcks imperialisme, som man kaller det, og Tysklands nazisme. Det er selvsagt en vanvittig forenkling. Og Bismarck er jo en maktpolitiker som er rasjonell, og det gjelder jo også krigen i... Ja. Nei, og sånn sett passer han jo til Hitlers nasjonalisme. Fordi Hitler som ung mann ser jo med beundring på Bismarcks nasjonalisme i motsetning til huset Habsburg. Men han er jo en rasjonell politiker, også i 64 er det jo, jeg poengterte, den danske nasjonalismen er jo like mye en drivkraft til at det kommer en krig rundt Schleswig-Holstein. I 64, som at Bismarck skulle være en rabiat størrelse. Det var han på ingen måte. Men det som er viktig med Bismarck er jo at han ikke respekterer fyrstedynastiene som en høyere makt, for å si det sånn, slik de var etablert i Wienerkongressen i 1815. Ja, så Bismarck gikk sånn sett for nasjon over dynastiene, og sånn sett var han en moderne størrelse, men en trussel mot de tyske småfyrstømmene som altså samler seg da ideologisk på Fredensborg. Det er riktig presisert. Ja. Og har tilfatt den første
Uff da. Ja. Hvilket årstall er vi da? Ja. Men fortsatt, altså. Ja. Vakkert. Ja. Og det er veldig mye pent å si om Prøysen. Det er liksom blitt fått skylden for veldig mye opp gjennom årene, men det er jo også en forbilledlig stat på mange måter. Jeg nevnte det med religionsfriheten, for eksempel, at man flyktet, religiøse flyktninger flyktet til Prøysen fra hele Europa. Ja, da er vi over tiden. Da skal du, akkurat som våre tyske venner som holdt foredrag, få en liten gave som ikke er blomst og ikke vin, men derimot bacalao. Vær så god. Vil si det er tørrfisk. Tusen takk.